Dere fikk høre flott sang og musikk. Stemmer det? Yes. Og nå skal vi få lov til å høre 2 sanger igjen av kor fra Norway Shin Mission Church. Det er den største gruppa som er her. Det er menigheten som holder til på skolesenteret på Stabekk, som består av skinnfolk. De er over 100 medlemmer. De er 1 år gammel menighet. Vi ønsker de velkommen i fjor. Og nå skal de synge 2 sanger for oss. Jeg er utrolig glad for at dere er her, og for at dere vil synge. Så vær så god. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.